Ønsker du deg en leilighet du kan være stolt av? Da har vi nå et gullkorn på lager på Innlandet, nærmere bestemt I Nils Bakkes vei 5. Her selges det nå en flott fireroms perle av en funkisleilighet med parkering, panoramautsikt over havna og god standard. Den har varme I de fleste gulvflater og har utstrakt bruk av LED downlights. Stuen romslig, lys og trivelig med peisovn, store vinduesflater og god plass til spisestue ved kjøkkenet. Kjøkkenet pent med integrerte hvitevarer og god skap og benkplass for innredning og oppbevaring. Det flotte badet har flislagt gulv med varmekabler, downlights og dusjhjørne. Leiligheten har to soverom og begge har garderobeskap. Det også ekstra TV-stue med skyvedørsgarderobe I speil, et praktisk vaskerom og en flott flislagt entré med varmekabler. Nyt livet og imponer gjestene med drømmeutsikt over havna og sol helt frem til solnedgang. Vil du vite mer om eiendommen? Ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454-99060 eller annbjørn@viseiendom.no.